Men vi har her foran oss jo, her kommer jo foran oss. Ikke så langt bak de andre. Ligger forløpig på en grei tredjeplass nå. Må jobbe hardt for å ta igjen de to foran han. Man kan også gjette på land og sølv og sete og bli sliten, det ser vi. Kom igjen, publikum, nå gir vi Forland og Sølvå til en stor applaus oppover her nå. Jobber seg. Holdt ikke akkurat. Vi ser også Per Magne og Hansen Nilsen i Bredeen fra Borg stiller seg opp og ser etter et fint sporvalg. Hvordan er det for årets start på sykkelen sin igjen? Nytt forsøk her, Gentleman Sport. Vi slipper de gode gamle forbi. Hun kører som denne karen her, bryr seg stort om det. Høy, Jonny! En stor applaus for Jonny! Først Pål Anders, du fortsetter dere. Fant et nytt spor nå, kom seg helt inn opp. Ligger nå et halvandet minutt bak Anders Bekker og André Wold.